Hei sånn folkens, velkommen tilbake til min kanal. Som du ser så har jeg fått opp The Forest her. Vi skal starte et single player game i The Forest. Hvis du ikke har hørt om The Forest før, eller vet hva det er, så kan jeg fortelle deg at det er et survival-spill. Det kommer en cutscene nå straks, så du får se litt hva som skjer. Jeg skal ikke avsløre det enda, om du ikke har sett det. Men det er i hvert fall et survival-horror-spill. Mm-hmm. Så det her, det blir spennende. Ok, vi sitter på et fly. Der er det et eller annet vi kan ta. Så da tar vi det. For Tommy. Det er tydeligvis Tommy sin bok dette da. Og da er det altså sønnen vår som sitter ved siden av oss. Han satt og tegnet litt, ser jeg, på flyet. Oh snap. Oh snap. Tror vi litt ille ute nå, for å si det mildt. Hjelp. Hjelp. Mayday. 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 Dying over here. Woo! Oh shit. Oh shit. Der er altså... Jeg antar han heter Tommy. Død! Ligg unna Tommy. Ligg unna Tommy boy. Han er min. Dude. Sånn som en sånn ninja-drakt, egentlig. Rød ninja-drakt. Interesting. Ok. Vi våkna altså opp blodig i det der flyvraket her. Hva ville du ha gjort? Første vi skal gjøre det er i hvert fall å ta med oss alt det vi finner her i flyet. Det er litt mat og sånt her, og det passer fint, for vi var veldig sultne. Så er det noe sprit der, litt booze. Det kan vi bruke til å crafte forskjellige ting. Ikke til å drikke oss full. Tror jeg. Jeg har i hvert fall ikke planer om å gjøre det på en øde øy ute i en skog. Så vi bare tar med oss alt det vi finner her inne på flyet. Spis det også. Litt sånn piller og medisin og sånn, det er bra. Her er det også en øks. Den kommer godt med. Ok. Da er vi altså i The Forest. Her er det massevis av sånne kofferter som har masse ting som vi kan ta med oss. Den der trenger jeg ikke da. Kast bort den. Og så er det sånne... Det er så dyre her. Dette er jo en sånn lizard. Øgle. Den kan vi faktisk drepe. Og så kan vi ta skinnet hans og bruke det som armor. Og i tillegg så kan vi faktisk ta kjøttet og grille det. Og få mat av det. Så det er veldig bra. Ok, men jeg skal bare gå gjennom alle koffertene her. Se hva vi finner. Ta også og plukke med noen sticks og steiner og sånn. Når jeg finner de. For det kan også brukes i crafting. Her er det noen pinner. Her er det en koffert. Finn også mye sånn sjokolade og sånn... Cloth og sånne ting. Cloth, hvordan... Tøy da, for å si det sånn, på norsk. Så det er veldig bra, for det trenger vi når vi skal lage ting. Den der kan jeg tydeligvis ikke åpne. Mm-hmm. Spillet her ser jo veldig koselig ut sånn egentlig. Altså, det er utrolig fint her. Skog og grønt og... Ganske idyllisk. Problemet, my friends. Det er bare at vi ikke er alene på denne øya her. Så... Ja, vi må rett og slett forberede oss på at vi kan møte på andre skapninger som ikke er så veldig... Hyggelige. Rett og slett. Så jeg bare samler inn alt jeg klarer å finne rundt flyvraket her. Fugl. Nei. Fikk ikke tatt han. Fugler kan du ta fjær fra. Og av fjæra så kan du crafte piler som du kan bruke til pil og bue. Så det er veldig nice. Det må vi få til etter hvert. For å bygge en pil og bue så må vi ha sticks og tau. Så det er også veldig viktig å prøve å finne tau, fordi pil og bue, det er veldig nice å ha. Nei, ikke ta treet, ta kofferten. Hei! Hør på hva jeg sier, dude. Sånn, ja. Alright. Nå bare saumfar området her. Plukker med absolutt alt. Har vi fått tatt det meste nå, kanskje?
Ok, vi kan løpe litt bortover her. Kanskje det litt mer kofferta ut på kanten her. Wow. Der det en båt. Det ser ut som det noe tau oppi den nå, faktisk. Skal vi prøve å gå ned dit? Tror vi gjør det. Bare ikke skade meg selv, da. Ser ut som det går bra. Og her ligger det noe tau, ass. Det er veldig, veldig nice. Her kan jeg faktisk drikke det vannet som er oppi her. Oi, vi er full av blod, ja. Kanskje vi skal vaske oss, rett og slett. Ok, ta med det tauet, så har vi i hvert fall fått en del ting som vi kan bruke nå til å crafte forskjellige ting. Det er veldig bra. Så da er jo spørsmålet, hvor skal vi egentlig campe hen? Fordi vi må jo ha en slags hytte eller noe sånt som vi kan bo i. Jeg vet om en location som er veldig bra, men den ligger litt sånn utilgjengelig fra trær og sånt. Og på en sånn klippe. Så jeg er litt usikker om jeg vil bygge der, men det virker som det er en ganske trygg plass da. Men vi får se, vi får se. Nå i første gang så tror jeg bare skal sette opp en sånn lite hunting shelter i hvert fall. Sånn at vi har en plass der vi kan sove og lagre spillet. Her er det en hodeskalle og noen sticks. Ja, vi har fullt av sticks og sånt. Da er det enda en sånn, det er bra. Da tar vi skinnet hans og kjøttet. Da har vi tre sånne lizards her. Det er alt vi kan bære av lizards, men vi kan ta på lizardskinnet, så får vi litt mer armor her. Og så tenkte jeg også skulle crafte en club. Og ta litt sånn cloth på, for da blir den litt sterkere. Kan også gjøre øksa litt sterkere, og ta litt sånn tøy på den. Så det er nice. Yes. Her er en koffert, faktisk. Det er bra. Kofferter, det liker vi. Alt det her kan jo brukes til et eller annet, da. Derfor det er viktig å være litt sånn scavenger, bare gå gjennom egentlig alt du finner her i spillet. Jo, enda en lizard. Må vi ta han også. Får ikke tatt med kjøttet, men vi kan i hvert fall bruke skinnet som armor, og det er bra. I am the lizard king. Enda en, ja. Tror han faktisk jakta på den kaninen der, og så jakta jeg på han. Touché. Tar vi på det også. Begynner å få ganske bra med armor også. Det er jeg ganske fornøyd med, egentlig. Kan også lage armor av bones, altså bein. Ups, bomma visst. Sånn. Her var det veldig åpent. Så er det en del sånne greier her, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Sånn skremsels... fugleskremsel. Så de tar vi ned. Fordi det er jo da ting som er satt opp av ikke så veldig hyggelige folk. For å si det sånn. Her er det en strand. Kanskje vi skal se om vi finner noen skilpadder. Fordi når vi skal bygge basen vår, så må vi ha en sånn vannoppsamler. Og da bruker vi rett og slett skalle til en skilpadde for å samle vannet oppi der. Så det har vært veldig praktisk om vi bare fant den skilpadda med en gang, altså. Jeg har jo spilt det spillet her en del timer. Før jeg logget på her nå, så så jeg at jeg hadde ca. 29 timer i spillet. Så jeg kan litt, men jeg kan absolutt ikke alt. Men jeg synes det virker som et veldig spennende spill. Oi, se der. Det er noen som driver å springe forbi der. Bare pass på at de ikke kommer ned hit. Oi, her var det noen greier. Ufta. Bleh. Oh, lizard! I need your skin, man! Vi burde få satt opp en sånn, et slags sånn shelter før, før det blir mørkt, så jeg burde egentlig prøve å finne ut det ganske fort hvor jeg vil ha det hen. Bare se om det er noe mer spennende inni disse hyttene her. Ser ikke sånn ut. Å, sjokolade. Nice. Ok. Her er det faktisk sånne telt. Her går det jo an å enten sove eller lagre. Oi, enda lizard. Det
kryr jo med lizards her, jo. Nice. Ok, vi tar skinnet hans også. Oh, det på stranda der, så er det litt aktivitet, ser du. Tror ikke de ser med. Nå har vi i hvert fall ganske mye armor. Åh, oh, shit, vi er full av blod, ja. Det er ikke bra. Hvis du er full av blod, så kan du få infeksjon, da. Men ja, i teltene her så kan du sove eller lagre spillet ditt. Skal vi ta lagre spillet ganske kjapt her. Skal vi se, vi tar det i slott 2. Men det er en sånn timer her, da. Så du kan ikke sove enda. Det må vel være en viss tid på døgnet før du kan sove. Men ok, tror jeg bare skal fortsette videre bort stranda her, jeg. For å se om jeg klarer å finne en skilpadde. Tror vi har litt tid enda før det blir mørkt ute. Men først og fremst, må vi ta og vaske av det blodet her. For infeksjoner, det vil vi ikke ha. Det er ikke nice. Men det er et utrolig fint spill. Det er... Åh, oh, shit. Jeg vil ikke ha besøk akkurat nå. Please, go away. Som bortsett fra disse kannibalene som driver og løper rundt på øya her, så er det et ganske idyllisk spill, spør du meg. Fin natur og... Ja, sånt. Ok, de sommer ikke. Det er bra. Da kan vi... Åh, se her! Veldig, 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 veldig bra. Jeg trodde faktisk jeg måtte lete ganske mye lenger. Død da nå? Nei, han jo ikke. Kom ut av skallet ditt. Kom igjen. Sånn, ja. Beklager altså, mister skilpadde. Nei, du må jo... Åh, dude. Jeg vil helst ikke gjøre noe vondt, men jeg trenger det der skallet ditt for å overleve selv. Der fikk vi tatt den. Da kan vi renske den for kjøtt, og så tar vi skallet. Oh snap. Det var noen som lo. Høres som det var ganske nærme også. Oh ja, hei sann! Kommer dere for å si velkommen? Oh ja! Det var da litt av en velkomst det da. Shit, mann. Altså, jeg prøvde å være vennlig. Men hvis dere oppfører dere sånn, så har jeg ikke noe valg, ass. Åh, shit. Altså, lydene som de lager, det er jo det som egentlig er det verste. Det er så creepy lyd. Og så ser de ikke helt friske ut heller, da. Ok, bare sjekker om at han faktisk dør. Enda en skilpadde. Han trenger vi ikke å gjøre noe med. Hvor ble det den andre? Han stikker av han. Ok. Det ser ut som det begynner å bli litt mørkere ute. Jeg er litt stresset for at jeg ikke har funnet noen plass til vær enda. Ok, kommer du tilbake igjen? Har du tenkt å angripe meg igjen? Hmm? Ja, bare stikk av. Du så hva jeg gjorde med kompisen din, sant? Du vet ikke han gjør det samme med det. Ok. Bare stikk av. I got things to do, man. Jeg har ikke tid til å leke med det. Sorry, ass. Nei, vi må se om vi klarer å finne en plass vi kan bygge litt. Forhåpentligvis på en litt rolig plass. Skal vi se her. Og også en fordel hvis det er i nærheten av trær. For vi kommer til å trenge litt trær for å bygge basen vår. Jeg tror vi skal gå den veien her, for den andre... Åh, dæven! Oi! Oi, dæven, hvor skatt! Skal du angripe meg, eller? Åh, oh, shit. Åh, oh, dæven. Åh. Oh. Trodde det var enda en krokodille. Ja, vi fortsetter bort her vi. Lurer på om jeg kan... Skal vi prøve å ta krokodilla, eller? Vi får sikkert et eller annet kult fra han, vet du. Hvor er han stukket nå?
Ah, shit. Tror han stakk. Pokker. Ja, ja. Neste krokodille, han skal vi ta. Vi trenger fjern deres. Thanks. Kom hit. Nei, ikke de vannet. Kan vi ta dem? Åh, det er sikkert krokodilla ute her. Åh, angst. Nei, ok, inne. Nå må vi fokusere litt. Vi må bygge et shelter. Ok, så stranda er rett der. Kanskje vi skal... Oi, her er noe telt eller et eller annet. Der er det en kannibal også. Oi, er det... Åh, det er faktisk sånn hule greier her. Nice. Jeg lurer på om vi kan sette opp en sånn der... Hvis jeg går inn i den der crafting-boka mi. Så lurer jeg på om jeg kan sette opp en sånn stickmarker. Sånn at jeg kan markere det her på kartet mitt, liksom. Så vet jeg hvor jeg skal gå inn når jeg skal utforske den hula der. Tror vi gjør det. Sett den sånn. Da har vi den der. For jeg har ikke så veldig lyst til å gå ned dit akkurat nå. Tror jeg? Nei. Vi må rett og slett finne en plass å campe ved. Hva har vi her? Oi. Damn. Shit. Det var litt av et krater. Her må det ha vært en asteroid eller et eller annet, ass. Interessant. Plukker med noen steiner, for det brukte jeg på å lage den der stickmarkeren. Virker som det er ganske rolig her. Kanskje ikke. Where are you? Hørte at den ropte, men vet ikke hvor han er igjen. Der er du. Din sneak. Hæ? Slutt å følge etter meg. Slutt å følge etter meg. Oi. Nei, ikke dø, ikke dø, ikke dø. Seriøst. På grunn av en glitch i spillet. Oh, snap. Oh, shit. Hjelp. Kanskje nå? Oh lord. Hvorfor er det så mørkt her? Heng opp ned? Eller... Hjelp. Der er øksa mi. Oh Jesus Christ, hva er det her? Ok. Komme ned i hvert fall. Oh, fuck, hvor er det så mørkt her? Oh, det her liker jeg ikke, ass. Jesus Christ. Ok, wow, det var mye greier her da. Det var veldig mye greier her. Kanskje det var litt kult at vi faktisk kom inn hit. Spørsmålet mitt er... Jeg har fremdeles alt i inventoryet mitt, ja. Det er bra. Det er bra. Han har veldig lite sånn stamina, så jeg tror vi skal drikke og spise litt. Ok. Åja, det er fullt, ja. Men da kan vi crafte litt sånne molotovs. Det får vi sikkert bruk for i senere tid. Så kan vi ta med oss de flaskene her også. Ok, enda flere da. Ok. Vi må se om vi klarer å finne en vei ut herifra, ass. Jeg synes ikke det var spesielt koselig her, for å si det sånn.
Så la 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 la. Altså, jeg liker jo ikke sånne skrekkspill heller, så dette er toppers, altså. Topp i topp. Kjempefint. Hva er det her? Det er et kart. Det ser ut som det er eller har vært, eller skal være et kart, kanskje? Ok. Asj. Det er blindvei her, da. Neida. Ok, her er det tau, men det vil jo ikke lenger ned, da. Kanskje jeg skal prøve andre veien først. Jesus Christ. Hva er det jeg har rotet meg opp i, egentlig? Hvorfor er det så mørkt? I don't like this. Få på den forbanna lighteren din, da. Ok, nå er jeg i hvert fall desorientert. Bare følge veggen. Her er det ingenting, her er det ingenting. Å, her er det tau. Ok. Å, nice. Ser ut som det kanskje er litt lysere der oppe. Jeg håper det. Se her, ja. Ok. Tror vi havna i campen deres nå. Jesus Christ. Se her, ja. That could have been us. Men her er det jo veldig mye nice greier da, så vi kan plukke med oss. Kan jeg åpne den? En cola box. I will take it. Yes. Ok. Spillet er fremdeles i alfa da, så det er en del glitcher og sånne ting, dessverre. Som du så døde jo jeg fordi spillet glitcher på en eller annen måte. Men greit. Det var jo litt kult, det var jo litt spennende å oppleve det der også. Fy faen. Ganske grotesk det spillet her, da. Det er vel ikke akkurat for barn. Så hvis du er barn og ser på det her, så håper du ikke blir redd. Det er bare et spill. Her er vi med kysten igjen, ja. Ok. Jeg tror vi skal bare gå bortover her og se hva vi finner. Hei, lizard! Mr. Lizard! Nice to see you. I need your skin. Jeg har lyst til å finne en fin plass der vi kan sette opp et lite telt, så vi får lagret spillet i hvert fall. Kanskje det er en idé å sette det opp sånn ut på kanten her? For da har man i hvert fall bare en side man trenger å bekymre seg over. Jeg tror vi gjør det. Dette blir jo bare sånn midlertidig før jeg finner en plass der jeg virkelig skal bygge en skikkelig base. Men, skal vi se. Shelter. Vi tar en sånn small cabin, tar vi. Så setter vi den litt sånn ut på kanten, sånn, tenker jeg. Der. Ok. Så får vi hogge litt trær. Begynner å bli sulten også. Vi burde jo sette opp et sånn lite bål også, så vi kan lage litt mat. Det var en fordel. Just a gigolo, and everywhere I go. People always try to kill me. Oh yeah. Veldig sånn praktisk at treet bare deles opp i biter når du hogger ned, altså. Imponerende. Hvor mange mangler vi nå? En til? Alright. Det er bra, altså. Da har vi en plass vi kan lagre. Det er ikke dumt. Sånn. Da har vi en bitteliten hytte her. Så kan vi så se her. Hold utkikk om det kommer noen utrivelige folk. Men det siste jeg skal gjøre nå for å avslutte denne episoden her, det er å sette opp et bål. Så man får laget seg litt mat.
Fire. Fire, fire. Ja, vi tar det her ved. Forhåpentligvis så har jeg det jeg trenger. Det har jeg. Setter fyr på den. Og så skal vi se. Ja, den er ødelagt den. Men den her kan vi lage mat av. Og den også, tror jeg. Den som var rotten, den tror vi bare kaster, for det tror ikke det er noe bra å spise den. Yeah. For ligge der du da. Ellers så tror jeg også kanskje jeg skulle sette opp en sånn tørkestativ, altså for å tørke kjøtt, for det heller seg veldig mye lenger. Men forløpig så ser det ganske rolig og fint ut her da, men nå er det jo midt på dagen, så det er kanskje litt roligere da. Men yes, da tenker jeg at vi avslutter denne episoden her. Forhåpentligvis så liker dere at jeg spiller The Forest. Jeg har lyst til å fortsette med det her på kanalen. Så legg gjerne igjen i kommentarfeltet dine meninger om spillet og hva du syns. Men ellers så håper jeg du får en fin dag videre, og så ses vi i neste video. Snakkes!